mens Håkon finner fram klikkeren sin, så ønsker jeg velkommen tilbake hvis det her klippes, den videoen. Vi på Nukes 40-årsjubileum, og nå det Håkon Wiumli som vil snakke om hvordan verden kunne vært veldig mye verre enn det den i dag. Jeg vet egentlig ikke hva det handler om, så det blir spennende. Jeg starter nesten med blanke ark. Vær så god, Håkon. Nei, men jeg har... Gi en varm velkomst. Jeg har... Ja, takk. Hei. Jeg skal snakke litt om hvordan ting har vært. For det første, det veldig fint å være her da. 40-årsjubileer for dataorganisasjoner, det ikke så ofte. Så det må vi ta vare på, det verdt å markere. Så jeg har brukt den anledningen til å grave litt i arkivet mitt. Jeg har alltid med meg den 4 terabyte-disken som står i laptopen, som da selvfølgelig kjører Linux, bare for å ha sagt det. Ikke sant? Jeg kjører nettleser her også, det går i Opera. Så jeg har funnet fram noen gamle bilder. Skal se litt tilbake, og så skal jeg også se litt framover. Det blir en litt personlig historie. Jeg har levd litt sånn inne i Unix, Linux, standarder, dokumenter, Opera-verden. Så jeg skal fortelle. Jeg håper dere ler litt innimellom. Det ment å le. Bare le på de rette stedene. Men jeg må begynne med en liten innrømmelse da. Min første datamaskin var ikke en Unix-maskin. Det var litt leit, ikke sant? Det var en Apple II i 1980. Da var jeg 15 år gammel. Og den gang var det ikke, som dere husker sikkert, det var ikke vanlig å ha liksom en Apple II hjemme i stua. Og det hadde ikke vi hjemme hos meg heller. Men jeg fikk kontakt med noen på Østfold distriktshøyskole, hvor min mor jobbet på biblioteket. Og hun fikk meg i kontakt med dataavdelingen der. Og de hadde en sånn som jeg fikk lov til å se på i arbeidsuka i 9. klasse. Og det var ganske fantastisk, hvor du fikk en verden med... Ikke sant? Basic og farger og lyd, ikke sant? Og kunne lage noe på TV-skjermen, for det var jo fortsatt en TV-skjerm vi snakket om da. Så Apple II endret mitt liv sånn sett. Og siden mamma jobbet på biblioteket, så fikk jeg altså tilgang til disse datatidsskriftene. Når de kom liksom, kanskje med posten om ettermiddagen, så fikk jeg dem hjem på kvelden, før de neste morgen gikk til dataavdelingen. Så jeg leste Byte, og jeg leste Personal Computer og en del av disse magasinene som vi den gang hadde. Så det ble mye datagreier. Da jeg etter hvert begynte på distriktshøyskolen, jeg har titlen en EDB-kandidat, bare sånn at dere vet det. Men da fikk jeg sommerjobb på Tandberg Data. Det var i 1985, tror jeg. Jeg var der 2 somre, første sommeren. Og da fikk jeg Unix-navnet på arbeidsoppgavene mine, ikke sant? Da jobbet jeg med terminalene. De utviklet jo avanserte grafiske terminaler som skulle snakke med, kom nærmere, skulle snakke med Indata-maskinene. Er det noen som husker Indata her? Dette var faktisk, dette var her først, arbeidsgruppa vår. Vi jobbet, dette 80-tallet som dere ser. Vi jobbet med den Topaz-terminalen fra Tandberg. Ganske avansert, snakket et grafisk grensesnitt mot denne Indata-maskinen. Indata var altså en tidlig norsk datamaskin. Alle husker norsk data og Micron, ikke sant? Kanskje Contiki, Tiki, men Indata var der også, basert på Motorola's 68000. De kunne lagd den arbeidsstasjonen som da Sun, Apollo og Sun etter hvert utviklet. De kom aldri dit dessverre. Men det var et ærlig forsøk, og det var gøy å jobbe med dem den gangen. Så kom jeg litt videre. Dette er bildet av meg på MIT i 1989, begynte jeg der. Her hadde de også Unix-arbeidsstasjoner. Jeg sitter der med en ganske høyoppløselig, det er altså 2000x2000 oppløsning på begge de skjermene faktisk. Den til venstre er fargeskjerm, den er mye større, den er ment for sånn flyplass air traffic controllers. Og den til høyre er ment for røntgenbilder. Ganske avanserte skjermer som da var tilknyttet en sønn. Her sitter jeg foran to Next-maskiner, som også var veldig hot på den tiden da. Ikke sant? Å få tilgang til dette her og leke med disse tingene, det var veldig gøy.
Men dette var jo da før, ikke sant? Vi hadde jo internett. Vi hadde disse maskinene i nettverk, men ingen tenkte liksom på at internett skulle bli greia da. Det var et sånt lekeplass for oss forskere som satt der. Dette er et litt... jeg tror dette er den eneste konferansen hvor jeg tør å vise dette bildet her på. Men dere som kjenner det, det er en Sun-skjerm som står der. Dette er en norsk telefon, så dette er altså, nå har jeg kommet meg til Televerkets forskningsinstitutt på Kjeller. Jeg har lukket døren da, før dette blir tatt. Der var jeg i 1992-93, og da snublet vi da over det som var World Wide Web-prosjektet, som kom fra CERN, og rett etterpå kom denne nettleseren Mosaic fra NCSA. Det er mange som nikker, flere som nikker. Er det flere som har brukt Mosaic her? I salen, alle har brukt, ja, veldig bra, herlig. Det er alltid et par i salen, da, men de unge som har liksom, det er en av 100 kanskje, som har vært bort på Mosaic da. Men dette var jo helt fantastisk for oss. Vi hadde jo disse blå, dere vet jo hva det blå betyr, understreka, det er lenker, ikke sant? Vi kan klikke i dokumentet, og vi kan komme til et annet dokument på en annen maskin på et annet sted i verden. Det var jo magisk, ikke sant? Den første uka bare satt vi der, wow! Ikke sant? Og så begynte vi å se på kildekoden, ikke sant? Og så på HTML, og så, wow, er det så enkelt? Kan vi gjøre det også? Så det jeg gjorde da, var å sette opp faktisk den første norske nettsiden. Den ble lansert 12. mai 1993. Og den så sånn ut. Vi skal prøve den litt. Jeg har faktisk en nyrestaurert utgave. Bare kikke litt på dette bildet først. Dette er altså fra åpningen av Nasjonalmuseet. Altså den svære bygningen på kaja her, de har innlemmet da denne første nettsiden i samlingen sin. Så jeg er litt stolt av at den kom med. Den er jo litt vovet da, må vi si. Ser dere romantiske fantasier? Ja, vi skal leke litt med dette her og se hva som skjedde. Jeg går altså nå til de nettsidene. Jeg har altså restaurert disse fra en backup tape på sånne exabyte taper som jeg fant denne. Så denne backupen er tatt noen uker etter 12. mai, men den er fortsatt representativ. Vi hadde altså linje til NTB og fikk siste nytt, det var sånn 64 kilobit, det var ikke internettet da, men vi fikk altså små, korte nyhetssaker. Det var, tror jeg, krig i Kosovo og Bosnia, denne greien her. Så vi fikk faktisk reelle nyheter ut, og så hentet vi også noe fra Tekst-TV, som også er en fin digital kanal. Men det var jo, vi slet jo litt da, ikke sant, med å finne innhold og legge ut. Og så var det, i denne tiden så var også Televerket, som det da fortsatt het, tjente masse penger på disse rosa nummerne, hvor du kunne ringe et spesialnummer. Jeg husker ikke om det var 020 eller et eller annet, men du betalte altså en ekstra høy takst for å høre gjerne et kvinnemenneske si noen ord som du da ønsket å høre og var villig til å betale for. Så dette var en stor inntektskilde, selv om alle var litt sånn fnisende rundt det da. Men vi tenkte liksom prøve, da kan vi gjøre dette til noe kommersielt? For vi ønsket jo å vise at internett var ganske herlig og at det var mulig å tjene penger på det. Kanskje det var en feil, kanskje vi ikke skulle gjort det, kanskje vi ikke skulle fortalt noen om det. Kanskje det hadde vært bedre hvis vi hadde beholdt det som en liten lekeplass, ikke sant? Men det gjorde vi ikke, vi fortalte om det, og vi viste at her er det faktisk et kommersielt potensiale. Så jeg la ut av denne lille romantiske fantasien nederst, så det var helt nederst, litt blyg under kanten for de fleste, fordi skjermene var så små, ikke sant? Men der fant man altså, hvis man scrollet ned, så fant man romantiske fantasier. Og der la jeg ut bitten. Hei, jeg heter Bitten. Trykk her, så skal jeg vise deg rundt. Skal vi trykke, eller dere? Skal vi trykke? Ok, vi trykker. Ah, det var godt. Trykk en gang til. Ok. Ikke sant? Så vi var en gjeng nerder som satt der oppe på Kjeller og hadde det innmari gøy med å legge ut disse sidene her. Så det var bra. Og så etter det så tenkte jeg at dette webben er jo helt fantastisk herlig og greier, men det er jo ikke helt ferdigutviklet.
Vi så jo det at det hadde potensiale, men det var mange standarder som ikke var helt klare. Vi hadde HTTP, vi hadde HTML, vi hadde konseptet URL. Dette var noe Tim Berners-Lee utviklet, ikke sant, i løpet av noen, ja, kanskje et halvt år, rundt 1990. Så det var liksom, det lå der, men det var noe som manglet. Jeg flyttet da inn på kontoret med Tim, da jeg kom ned dit i 1994. Dette er gangen hvor vi satt. Dette er altså lokalene på CERN. Det er ikke så veldig spennende egentlig. Dette ble bygd opp på 50-tallet da. Det er jo en fysikkakselerator. Skal vi se om vi finner den store maskinen her igjen. Dette er jo altså, grunnen til at CERN eksisterer er jo at de skal finne disse partiklene. Og dette er verdens største maskin. Og dere kan se skalaen ved å se på denne mannen. Sikkert en mann med normal størrelse som står nederst der. Dette er gravd 60 meter under jorda på grensen mellom Schweiz og Frankrike. Og der kjører de disse partiklene mot hverandre, og så smeller det, og så ser de hva som kommer ut av det. Og det er mye data som kommer ut, det er mye som må lagres, behandles, og de hadde en svær dataavdeling, og der satt da Tim. Men han hadde da laget et system, han var jo fysiker, men han jobbet ikke med det, fysikken egentlig, han jobbet med datasystemet og gjøre forskningsresultater og andre data tilgjengelige. Og det var da han utviklet webben, først på en norsk datamaskin, det skal sies. Han lagde et hypertekstsystem på norsk data. De stod da ikke i nettverk, så det ble litt sånn en lukket verden. Så jobbet han mye på Next-maskiner også etter det. Men ideen med webben var at det skulle kunne brukes på tvers av alle maskiner. HTTPS, ikke sant? Det er litt kryptisk, men det kan brukes på alle maskiner. Det er ikke bundet til Next eller norsk data eller Sun eller noe som helst. Det er en universal resource locator. Så det var ganske flott det som kom ut av disse gangene her. Her er kontoret vi satt på. Her ser vi altså min maskin først. Det var en Sun Workstation, Spark Station 4, hvis jeg husker riktig. Jeg tror det. Den fikk navnet VVV4. Jeg var altså mann nummer 4 i dette prosjektet. Tims Next-maskin står i midten der. Og så var det Henrik Fryrstik Nielsen, den danske, som også var med og gjorde protokollarbeid, satt innerst der. Så vi hadde det ganske fint her også. Dette er lokalene litt utenfor gangen. Det var jo sånn at det var mange studenter på CERN. Og de var smarte unge mennesker, men de hadde ikke PC-er nødvendigvis den gangen. De hadde i hvert fall ikke bærbare maskiner rundt om, og de kunne ikke liksom koble seg på å installere mosaik og greier. Så vi satt ut denne maskinen, det var også en sønn, som ble satt ut for å vise liksom, hva er dette greiene her for noe. Da. Og på skjermen der så installerte vi da. Ja, her går det da en nettleser, her går Mosaic, og så har vi litt sånn infotavle. World Wide Web, you click, we do the rest. Og, så dette var altså markedsføringen av webben. Slagordet var you click, we do the rest. Og jeg tror faktisk vi kan da konkludere at det var ikke slagordet som gjorde at webben tok av, liksom. Det var ikke den geniale markedsføringskampanjen. Ikke sant? Det var webben i seg selv som gjorde det. Men det er gøy å se jentekatt. Dette er også et sted man måtte gå forbi. Da. Tim gikk forbi her hver gang jeg skulle til kontoret, da han utviklet HTML. Ikke sant? Så jeg har en hypotese da, at liksom, dere vet HTML, ikke sant? Hvor du har disse taggene H1, H2, H3. Jeg tror det er liksom inspirert av disse rørene her. Da. H1, H2, H3. Og så har du P, og så har du noen greier borti der, ikke sant? Det er veldig bra. Dere lever på de rette stedene. Det er veldig fint. Men det som slo meg også da, var jo... Nå skal jeg fjerne den fæle pekeren min, for den passer ikke inn i landskapet. Dette er et svært vakkert landskap. Det er på grensen mellom Schweiz og Frankrike. Vi ser på vinmarker foran, og vi ser Alpen i bakgrunnen med Mont Blanc. Veldig nydelig sted, og... Det var svært mye vakrere å se den veien enn å se inn i kontorene på CERN. Det mennesket har bygd der i området, i hvert fall på CERN campus, det er ikke særlig fint. Og så snur vi kamera 180 grader, er det Jurafjellene. Dette er tatt i mai, så det er fortsatt snø på fjellene, og kuene har det ganske fint og gresser der, hvor de da ikke vet så mye om sikkert hva som foregår under jorden. Men dette er altså pittoreskt landskap som alle mennesker klarer å forholde seg til og se at det er ganske flott, ganske fine bilder, ikke sant? Så jeg tenkte litt at på webben har vi liksom en fargepalett som ser sånn ut. På
For hvis ikke sant, ser dere det? Mosaik og korridoren på CERN har omtrent de samme fargene. Alle nettsidene så sånn ut. Alle hadde grå bakgrunn. Alle hadde de fontene. Du kunne forandre litt fontstørrelse ved å bytte H1 til H2 og sånn, ikke sant? For dette, men det var hardkoda greier, ikke sant? Det var veldig begrenset hva du hadde. Du kunne etter hvert også legge inn bilder, du kunne lage GIF-bilder. Så det var det en del gjorde, i stedet for å skrive tekst som tekst, så lagde de GIF-bilder av tekst, for da kunne du bestemme hver piksel, ikke sant? Så vi sto overfor en verden hvor man kanskje i stedet for å skrive tekst som tekst, så ville du sende over GIF-bilder, litt sånn som faksmaskinen gjorde, at du sender et bilde av dokumentet i stedet for selve dokumentet. Og det er ganske trist, i en webverden er det ganske trist, for da får du ikke indeksert det, du får ikke laget søkemotorer, ikke sant? Så vi kunne endte opp i en faksverden. Da var det jeg tenkte, nei, her må vi gjøre noe. Her er det en spekk som mangler. Vi må gjøre det mulig å beskrive fonter, farger og typografi. Så det var da jeg satte meg ned og skrev utkastet til en liten standard, som jeg kalte Cascading HTML Style Sheets. Den H-en forsvant etter hvert, så det ble CSS, sånn at det kunne brukes ikke bare på HTML, men også på XML når det kom. Men dette er altså et lite dataspråk som legger seg på siden av HTML, så i stedet for å introdusere nye tagger i HTML, det var noen som prøvde det også, Netscape gjorde det, for eksempel font-taggen i HTML ble forsøkt. Mange med meg syntes det var bedre å ha et lite språk på siden, for da kan du ha forskjellige presentasjoner. Hvis du hadde en fargeskjerm, en sort-hvit skjerm, papirbok eller en lydpresentasjon til en som ikke kan lese på skjerm og så videre. Så den samme teksten kan presenteres på veldig mange forskjellige måter, i stedet for å hardkode dette inn i et sidebeskrivingsspråk. Hvis vi hadde begynt med font-tagget, så hadde vi endt opp med PDF. PDF har en rolle når du skal arkivere informasjon og skrive ut informasjon, men det er først og fremst å ha levende indekserbar tekst, som er formålet med webben. Så CSS ble til for å kunne stilsette, si noe om presentasjonen av disse taggene til HTML. Her har vi et veldig enkelt lite HTML-dokument, som alle skjønner. Da kan vi legge til litt CSS, for å sette fontstørrelse, dere ser koden øverst, og så ser dere resultatet på midten der. Vi kan sette font-style for å få sånn italic tekst. Vi kan sette font-family. Vi hadde noen font-families i starten også. Vi kunne sette bakgrunn. Og dette var ganske stort, altså. I 1994 var dette ganske hot å få satt border og bakgrunn på teksten din. Og disse 3D-effektene var også veldig sånne moderne på den tiden. Text Shadow var litt mer avansert, faktisk. Adobe solgte masse lisenser av Photoshop fordi folk ville ha denne effekten her, som egentlig er en ganske enkel effekt å beskrive, men det tar litt å implementere. Men som dere ser, dette er altså en skyggeeffekt som da ligger i teksten. Vi trenger ikke å endre teksten for å sende over dette, så du kan fortsatt indeksere all teksten, men du får den skyggeeffekten i stedet for å lage en GIF eller ping-bilde av det. Så fortsatte vi denne ruta nedover. Folk hadde masse forslag, ikke sant? De kom og sa, ja, jeg trenger bare den effekten, og så kom CSS3, og så ville de ha border radius, de ville ha avrundede hjørner på disse, og det var jeg litt skeptisk til, fordi sånne avrundede hjørner, det er litt sånn 1970s, tenkte jeg. At vi er liksom ferdige med den verdenen der, da. Vi trenger ikke det, nå gjør vi det. Men så viser det seg, når Apple kommer med en ny klokke, ikke sant, så er det avrundede hjørner. De prøver til og med til å ta patent på avrundede hjørner, ikke sant? Så det er veldig mange som vil ha avrundede hjørner. Og det er jo ganske kult også, da, når du kan endre det. For eksempel den lille endringen der, ser du den? Det er jo bare, det menneskelige øyet ser jo at dette er noe ganske annet, ikke sant? Det er bare en bitte liten kodebit øverst, men så ser vi at, oi, noe skjedde der. Så det å kunne legge til da en liten parameter, som gir deg muligheten til å sette radius både horisontalt og vertikalt, det gir deg en verktøykasse, det gir de som er designere en verktøykasse til å oppnå effekter, uten å måtte lisensiere programvare eller kjøre store batchprosesser. Du bare endrer en CSS-fil, et sted. Hvis du har strukturert ting riktig, så har du en CSS-fil som gjelder for hele nettstedet ditt. Så gjør du endringen der, og så gjør alle dokumentene endrer seg.
Nå er ikke verden alltid så ideell, men det er i hvert fall veldig fint å registrere at disse effektene brukes aktivt fortsatt. Og jeg bruker deler av min tid til å reise rundt i verden for å fortelle om CSS og hvordan det blir til. Og da viser jeg dem sånn som dette greiene her da. Den er litt heftig da. Du bare, ikke sant? Du har den effekten. Litt sånn spraymaling-effekt, ikke sant? Og så bare skriver du innsett et nøkkelord, og så får du, uff, så er den på innsiden. Ja, litt heftig da. Ja, nå må du hjemme og fikse nettsidene deres her. Ikke sant? Ja, det er bra. Og så kom CSS Transitions. Det var faktisk Apple som kom med. Dette var jo, det ble jo, altså det var jeg som la fram første forslaget, ikke sant? Men så kom det folk med, Microsoft ble med. De ville ha noe, de ville ha en standard som de kunne støtte. Så kom Netscape med, og Apple med, og mange organisasjoner, de som var medlemmer i World Wide Web Consortium, som da Tim startet, de ble med i arbeidsgruppa. Og dette forslaget her kom fra Apple. Og det viser hvor lett det er å lage animasjoner da, ved å bruke CSS. Vi hadde egentlig ikke tenkt på animasjoner i starten. Det, liksom, det var hakket for vanskelig å gjøre. Men så viser Apple, hei, vi bare bruker litt CSS. Og så gjør vi noe. Puff. Så klarer vi å snu den der. Og nå, ved å gjøre dette her, har jeg faktisk brutt norsk lov. Nei, du skal ikke det, altså. Det står det faktisk i lovteksten, at det norske statsrikssymbolet, det skal stå øverst på alle dokumenter hvor det brukes. Det skal stå midtstilt. Og det har jeg gjort, da. Det står øverst og midtstilt, men det skal altså stå rett! Og det er faktisk et sekund her, nøyaktig et sekund, hvor det ikke står rett. Ikke sant? Men koden her er jo så enkelt, så vi kunne jo enkelt fikse det, vi kunne enkelt slå av den effekten. Det jeg spør studenter om ofte når de skal redigere koden, hvordan får du den til å snurre andre veien? Og det tror jeg de fleste her i salen også kunne se ganske fort, ikke sant? Du bare tar bort minstallet, ikke sant? Ja, så er du på pluss, og da går den andre veien. Veldig bra. Veldig bra. Dere henger med, gutter! Dere henger med! Ok, ok. Og så var det dette med, altså du har en standard, ikke sant, som alle sier de skal støtte. Microsoft Netscape har vært med og greier, og så kommer vi ut og så ser vi at disse avrunde hjørnene, ikke sant, det ser liksom sånn på, ut på forskjellige nettlesere. Og de som er utviklere, ikke sant, de klør seg i hodet, hvordan skal vi klare dette her? Hvordan skal vi leve i en verden hvor vi må skrive forskjellig kode for de forskjellige nettleserne? Det vil vi helst slippe, sier de. Og det har de jo helt rett i. Og så lager de en gruppe, en komité. Det er litt sånn uformelt. Det er jo tross alt internett vi er på, ikke sant? Man lager grupper og gjør ting. Du trenger ikke å gå inn i ISO og gjøre formell standardisering her. Det er litt anarki og litt struktur. Og så lager de såkalt Web Standards Project, eller WASP, som de kaller seg. Websen, som skal være litt stikkende. Og så organiserer seg. Og jeg blir jo med på det jeg også, og på den tiden har jeg da er jeg da ikke på CERN lenger, ikke i World Wide Web Consortium, men jeg jobber i Opera Software, så jeg er egentlig på den siden som skal fikse problemene. Men jeg blir med dem, fordi jeg har jo mest sympati, ikke sant, til å redde CSS-standarden, som jeg da har vært med på å skrive. Så vi lager en nettside som kalles ACID 2. Det var en ACID-test tidligere som var utviklet til første versjon av CSS. ACID 2 kom, så var den mye, mye vanskeligere, og den prøvde virkelig å gå i dybden på spesifikasjonen. Så i denne bildet her, hvor du ser liksom et smilende fjes, den ser ganske enkel ut, så er hvert piksel her har en vanskelig tekst bak seg. Så hvis du ikke klarer å følge standarden nesten helt til punkt og prikke, så vil et eller annet gå galt her. Og da vil du se det. Der igjen, det er den menneskelige persepsjonen, det at vi kan se når bildene er vakre, så kan vi også se når noe er galt med et fjes. Det å se på ansikt er noe av det vi er best til å gjøre. Og så da vi åpnet den testen da, i Microsofts Internet Explorer 6, så ser det sånn ut. Og du ser jo på en måte, du ser jo, ikke sant, det er to øyne der oppe. Det har litt forskjellig farge, og de står litt sånn. Men nesa, den er helt borte, eller den er veldig blodig, jeg vet ikke. Det er en munn, men det er noe, også noe som sikler nedover her, da.
Så det en ser med en gang, dette ikke sånn det skal være, ikke sant? Og dette jo gjort med hensikt, da. Jeg innrømme at vi satte den bakgrunnen til å være rød, hvis du ikke fulgte standarden. Vi kunne valgt en annen farge, liksom. Trengte ikke være så synlig, men vi gjorde den rød, da. For liksom å liksom skrike ut, hey, fix me, ikke sant? Så da tenkte vi liksom, ja, nei, da fikser de vel dette, da. De må se at dette pinlig for dem. Så da Internet Explorer 7 kom, cirka et år senere, så tenkte vi, yes, nå har de fiksa den, og bare sjekker vi siden. Og da ser det sånn ut. Og dere må huske, dette på et punkt i livet hvor internett har cirka 90% markedsandel. Det før mobilene kommer, dette mens PC-ene regjerer, og Windows shipper med Internet Explorer, og ingen gidder å laste ned Netscape eller Opera, eller det noen som gjør det selvfølgelig, men det ikke mange i forhold til de som kjøper nye maskiner. Da. Så Microsoft har nærmest monopol, så alle som lager nettsider må forholde seg til dem. Så her tror vi at på en eller annen punkt Microsoft bare sier, nei, hvorfor skal vi fikse de problemene? Det spiller ingen rolle, det vi som definerer standarden. Det de som må tilpasse seg oss i stedet. For dette ser egentlig ganske fælt ut. Du ser fortsatt, vi har to øyne der da. De to svarte greier, ikke sant? Og nå det en nese. Jeg tror den røde der nese. Men den har fått en scrollbar oppå seg liksom. Og det egentlig ikke nødvendig på vanlige neser. Og så det munnen her da. Og så det den siklingen har blitt om mulig enda verre nedover. Så dette ganske fælt. Så da var vi vel litt sånn, ja, hvordan gjør vi det? Det Microsoft som kommer til å vinne dette her? Det vi som må gi oss? Men så skjedde det et eller annet da. Altså, dette jo litt sånn styrken i nett, ikke sant? Du har mange aktivister, du har mange som organiserer seg, sånn som NUG og som medlemmen i NUG, at den har mennesker som engasjerer seg, som ikke har lyst til å leve i en sånn Microsoft-dyrehave, eller walled garden, eller, ikke sant? Du ønsker å være i en åpen verden, hvor alle kan være med å skrive spesifikasjoner, bidra, det skal være fritt tilgjengelig, du skal ikke måtte kjøpe dyre kurs fra en eller annen, eller gjøre besvergelser. Du skal kunne gjøre dette på en åpen og grei måte. Og så var det da mange av dem som reiste rundt, kanskje de var på konferanse, kanskje de reiste opp hånda og spurte et spørsmål, når Microsoft sto i stallen, ikke sant? When will you support the ACID II test? Så vi tror på et eller annet punkt, at de må ha satt seg ned på et møte i Redmond og sa, dette må vi bare gjøre. Fordi da Internet Explorer 8 kom, så ser det faktisk sånn ut. Ikke sant? Microsoft setter seg ned og bare fikser koden. Så det var ganske god følelse, altså. Det var ganske god følelse. Og jeg må jo også si da, at de utviklerne i Microsoft, de hadde vi kontakt med hele veien. De visste om problemene, de skjønte hva problemet var, men de trengte ikke sant ressurser for å få fikse problemene. Og da de gjorde det, dette altså Chris Wilson som var sjef for laget, så lagde de t-skjorter og greier og inviterte til party. Så det var ganske gøy. Så vi med, ikke sant? Ja, applaus. Bra. Så det var gøy. Og så må vi snakke litt om JavaScript. Har du hørt om JavaScript? Ja. JavaScript er jo, ikke sant? Altså, Netscapes nettleser ble lansert oktober 1993, samme måned som CSS ble lansert. Et år senere kom den da med JavaScript. Og dette var da en av de tingene som Netscape kjørte fram som en sånn nyvinning på nettet. Og vi må jo gi dem rett i at det har det vært. Det har blitt et veldig viktig del av nettet. Vi var ikke like overbevist den gangen. Jeg trodde jo at liksom, her prøver de å gjøre ting ved hjelp av JavaScript som vi egentlig burde gjøre i CSS. Vi kan jo se på det. Vi skal se litt på koden, men vi kan hilse på han som lagde JavaScript først. Brendan Eich heter han. Han driver nå Brave browser. Jeg tror dette bildet her av han og meg viser litt av forskjellene mellom JavaScript og CSS egentlig, ikke sant? For du ser at Brendan, han er ganske kraftig, ikke sant? Muskuløs type. Ja. Powerful stuff. Mens jeg kanskje er bedre klett enn han, ikke sant? Litt sånn stilisert. Så dette er CSS. Dette er CSS og Java. Jeg har flest. Jeg har fått på meg tweedjakke i dag også. Jeg kommer rett fra eplåkeren, så det er litt sånn skitten bukser, men tweedjakker er gode å ha.
Ok, så skal vi se på koden da. Fordi vi har en enkel effekt som ble veldig populær I starten, og det var å kjøre fargeendringer ved hjelp av hover. Sånn at når du kjører pekeren over en tekst, eller et bilde eller et eller annet, så skal du da endre bakgrunnsfarge. Og det kunne man få til I JavaScript ved å skrive den koden her, ikke sant? Du skulle ha light green eller white. Når jeg ser på den koden, så liksom, tja. Finns det ikke bedre måter å gjøre det på, liksom? Og så gjør vi det I CSS. Og for meg I hvert fall, nå jeg part I saken, så det ikke sikkert alle følger med meg på dette her, men jeg synes dette mye mer leselig, at her du har et H2-element. Når du hovrer det, så skal du sette bakgrunnsfargen til light green. Og begge to fungerer jo like bra. Denne her mye kortere og lesbar, synes jeg. Så det har liksom vært prinsippet mitt hele veien, at det som mulig å gjøre I CSS, skal man gjøre I CSS. Hvis det noe du ikke får til, så kan du skrive JavaScript på det. De fleste utviklere som kommer til webben I dag, de skriver ikke JavaScript eller CSS direkte selv. De bruker et eller annet rammeverk hvor du pakker inn mye. Du får en bunch med CSS-filer, en bunch med JavaScript-filer. Men det likevel viktig, og det, nå det kanskje ikke rette målgruppe akkurat her, nå, men det å si til unge mennesker at dere bør lære liksom grunnbestanddelene her, altså hva det webben laget. Dere bør kunne skrive HTML, JavaScript og CSS, I hvert fall et sånt basisdokument, bør kunne skrives... for hånd nærmest. Vi har jo også W3 Schools, et norsk selskap, som veldig flinke på å gi undervisning der. Da. Mange flinke folk I Norge. Acid 2, den har vi vært gjennom. Skal vi se. Og så litt om opera. Jeg kom altså til opera I 1995, etter å ha jobbet med standarder da, I cirka 10 år. Og det var jo egentlig bare en fortsettelse på standarder. Jeg ønsket jo da, fordi altså, det som hadde skjedd var jo at Geir Ivarsøy I opera, som var da en av grunnleggerne I opera, hadde implementert CSS. Jeg kjente Jon og Geir fra Televerkets forskningsinstitutt. Vi jobbet I samme gruppe. De hadde ønsket å starte en nettleser. Jeg sa, den nøtternte I Norge, vi klarer ikke programvare her. Det det amerikanerne som gjør. Vi I Europa kan lage standarder. Så jeg reiste da til CERN, som jeg nevnte. De startet nettleserselskap på Kjeller. Og så viser det seg da, etter et par år, at de faktisk implementerer standardene bedre enn det Netscape og Microsoft gjør. For da har jeg jobbet, ikke sant, med disse utviklerne. Jeg kjenner personlig disse Netscape og Microsoft-menneskene. Men så kommer da Geir Ivarsøy, som fra en liten øy på Vestlandet, men som gjør en langt bedre jobb enn det disse vestkyst-amerikanerne klarer. Så... Opera blir en liten spiller, men du ser denne tegningen som sto I New York Times, tror jeg. Hvordan de store kriger foran, men så hever opera svever liksom, opp I himmelen I bakgrunnen. Så jeg kom tilbake til Norge og jobbet med Jon og Geir for å forbedre opera enda mer, for å få enda bedre støtte for standarder. Så akkurat da jeg kom inn, så... Da jeg kom inn, så opera var så liten, ikke sant? De hadde så få programmerere, så koden passet faktisk på en diskett. Husker du disketter? Ja. Ja, ganske herlige saker. Hvor mye kan det lagres på en sånn? Ikke sant? Der har vi det. Og opera kom inn under den grensen der, så du kunne distribuere opera på en diskett. Det var ganske viktig faktisk, særlig steder som Russland og sånn, hvor du ikke hadde disse nettene, men du ønsket likevel å ha en nettleser. Så folk hadde med seg disketter rundt om. Og installerte opera rundt om. Du hadde ikke klart det med Netscape eller Internet Explorer. Men da jeg kom inn, så dyttet jeg noen nye ting da, fra CSS-verdenen inn. Kanskje det var rounded border, jeg husker ikke helt. Men I hvert fall, da måtte vi endre slagordet fra fits on a floppy, som høres ganske fint ut, ikke sant? Til så gikk vi over grensen, så var det almost fits on a floppy. Og det blir ikke noe særlig god markedsføring av det, ja. Men det var viktig å få inn features likevel, da. Beklager. Nå det min kone, kanskje hun har lyst til å komme inn. Kan noen sjekke døra? Karen, det kommer noen og åpner døra. Ja, det kommer noen. Yes. Opera holdt til I Valdemar Tranes gate. Eddie, you were there, weren't you? That's right.
Dette var bygningen vår. Dette var jo ganske, det ser litt annerledes ut i dag. De har pusset litt opp. Den gangen var det litt slitent, og det er jo fortsatt litt slitent område av Oslo. Men vi liksom... en må liksom prøve å bruke det en har, da, og gjøre det beste ut av det. Og vi må jo si at markedsføringsavdelingen vår var faktisk ganske innovative og lagde gode ting. Og den bygningen nå har den faktisk fått et sånt blått skilt, historisk skilt. Oslo bys vel setter jo opp sånne på forskjellige steder. Og der står det nå om opera og nabobedriften, som var Trolltech. Vi kan lese det på denne. Opera og Trolltech, her ble nettleseren Opera og verktøyet QT utviklet 1998-2012. Visningsmotorene Presto og WebKit gjorde internett på mobiltelefoner mulig. Hei! Og dette er jo et bemerkelsesverdig skilt, altså. For det første, et så avansert ord som visningsmotor, og at det tror jeg aldri har endt opp på noen sånn historic marker før. Men den kom med, da. Og det andre er jo det at både Presto, som da var Operas motor, og WebKit, som da ble grunnlaget for det som, ikke sant, ble Apples nettleser og Googles nettleser. Chrome er jo basert på denne koden, selv om den har gått mange generasjoner. Det er ikke sikkert det er så mange linjer som er igjen. Men altså, begge de to motorene startet i Valdemar Trandes gate i Oslo. Så det har vel vært litt morsomt å være med der sammen med Håvard Nord og han som har programmerer tysk, jeg husker ikke, Lars Knoll, that's right, Lars Knoll, that's right. Så vi hadde en regnfull ettermiddag hvor vi avdekket denne der oppe. Det var fint å være med på. Ellers så hadde jo Opera, fikk mye oppmerksomhet, men ingen skjønte egentlig hvordan denne businessplanen skulle funke, fordi vi prøvde jo å selge nettlesere. Vi skulle ha $39 for nettleseren, og vi argumenterte at dette er kjappere enn konkurrentene, og du trenger ikke å kjøpe en ny PC. For å installere Netscape så må du kanskje oppgradere PC-en din, eller kjøpe mer minne eller greier. Det er billigere å kjøpe en ny nettleser. Så vi hadde faktisk salg da, noen steder i verden, men det var ingen som egentlig trodde på forretningsplanen vår, inkludert Time Magazine. Og de hadde jo kanskje rett, det må vi innrømme nå, at hvis vi hadde gitt den ut gratis, så hadde kanskje verden sett annerledes ut. Fordi det siste året hvor vi prøvde å ta betalt, det var det året da Firefox virkelig så en vekst. Det var da internett ble allemannseie, alle trengte en nettleser, mange ville ha noe annet enn Microsoft, og da lå Firefox der gratis, og den var også åpen kildekode. Vi var ikke åpen kildekode, det har også vært litt friksjon underveis, men det skulle vi nok klart å komme rundt, fordi vi støttet åpne standarder. Som jeg alltid sa, det er det som er det viktigste. Det var som krysser linja som er det viktigste. Vi kan sikkert fortsette den diskusjonen i kveld etter en øl eller to også. Men vi skulle nok da gått gratis tidligere. Men det vi gjorde da, vi hadde en liten kode som passet inn mange steder. Så vi la inn Opera på veldig mange maskiner. Både på, vi startet da på desktop og laptop selvfølgelig, og så var vi også små nok til å passe inn på mobiltelefonen. Dette er jo før, ikke sant, iPhone blir lansert i 2007. Vi fikk, da sa Steve Jobs, dette er første gang internett er tilgjengelig på mobil. Det er ikke sånn. Vi hadde Opera gående på veldig, veldig mange telefoner før den tid. Og det funket også faktisk. Så hadde vi også, var vi også inne på sånn som Nintendo Wii. Veldig morsomt å sende en gjeng fra Valdemar Trandes gate til Japan for å jobbe med utviklerne der. Helt annen bedriftskultur og utviklingskultur, men de fikk det til å funke. Altså. Så den julaften da vi ble lansert, da var det veldig, veldig rift om å få disse spillkonsolene. Hvor du husker det, vi kunne spille tennis, ikke sant, med den der, og så kunne du også kjøre nettleser da. Det var gøy. Opera Mini var en spesialversjon. Den lanserte vi i 2006. Det er der du kan spare data. Fordi man betalte fortsatt for data. Man gjør jo det noen steder i verden. Og på noen komprimering er fortsatt viktig. Men det var enda viktigere før. Og Opera Mini så hadde vi da typisk, du kunne komprimere rundt 80% av dataene som du ville betalt for. Det kunne du da spare. Og for de som var teleoperatører, så kunne de presse flere kunder inn i nettene sine.
Ikke sant? De hadde lisensiert båndbredde, de hadde betalt så og så mye for båndbredden. De ønsket å maksimalisere det og få på plass så mange kunder som mulig. Så vi lisensierte ut opera både til enkeltmennesker som kunne laste denne gratis, men også til operatører som da la det inn på telefonene, som da ble solgt med opera mini på. Så det gjorde at vi hadde internett tilgjengelig til veldig mange mennesker veldig, veldig tidlig. Og på den tiden så kom det også et par artikler i... Jeg må gå litt her, ja. Dette er en artikkel fra Chicago. Altså, avisene skrev jo mye om internett og greier. De var jo interessert i teknologi. Og i Chicago så hadde de installert et nytt system hvor de kunne tracke bussene i sanntid med GPS, ikke sant? Og se hvor bussene er. Det er ganske vanlig nå. Vi har de bilene våre alle sammen. Men den gangen så var det ganske nytt, og det at du kunne liksom sjekke når neste buss kommer, det var ganske fint. Og så var det en journalist, må ha vært ganske våken journalist, men hadde fått tilgang da, til loggene fra dette systemet her. Og så fant han ut at de aller fleste av de som sjekka bussen i Chicago, det var nordmenn. Så de skriver altså... Norwegians are either utterly fascinated with the comings and goings of the Chicago buses, or there just aren't enough recreational activities in the land of fjords and Viking ships. Så hypotesen var altså at nordmenn hadde det så kjedelig at de måtte sitte og sjekke bussen i Chicago. Og dere, nå vet jeg jo, dere er smartere mennesker, dere har jo skjønt hva som skjedde her, ikke sant? Det var jo ikke folk i Oslo og Norge som satt og sjekket dette. Dette var de som sto og frøs på busstoppet i Chicago. Men så hadde de mobiltelefonen, og så hadde de Opera Mini i lomma. Og den gangen, de første årene, så gikk all trafikken gjennom kjelleren vår i Oslo. Så det så ut, på loggene så det ut som dette kom fra Norge alt sammen, ikke sant? Så det viser jo da at internett forandrer litt på verden. Vi kan ikke alltid vite hvor ting skjer, og ting kan skje på de mest rare steder, inkludert Oslo og Norway, altså. Så det var bra. Selv kjørte jeg en liten markedsføringskampanje. Liten markedsføringskampanje for Opera Mini, der jeg var på en sånn flåteferd til Påskeøya. Dette er heller kanskje ikke den beste markedsføringskampanjen i historien, men det var ganske morsomt da. Ok, vi hadde også ganske gøy, det er blant dere ler, altså. Vi har hatt det ganske mye moro her. Det kommer flere bilder. Jeg bare fortsetter, jeg viser bilder. Opera Bork Edition var ganske fin, dette skjedde i 2003. Dette var da JavaScript. Hadde begynt å komme, så vi fikk mulighet til å endre tekst og sånn underveis. Og vi brukte dette ganske aktivt. Fordi det som skjedde var, Microsoft Internet Explorer, når de... nei, beklager, start på nytt. MSN var det, nettstedet MSN. Når de merket at det kom en operanettleser inn, så lagde de en spesialkode. De hadde en spesialvariant av koden som de sendte til operanettlesere. Som da viste dokumentet feil. Det viste overlappende tekst, og denne siden her viser hva som er problemet. Her viser jeg det i Internet Explorer, faktisk. Men dere ser her, sånn som her er det overlappende tekst, altså du får ikke lest hele siden. Det ser feil ut. Så Microsoft Internet Explorer ville også vise dette feil. Det var ikke Operas skyld, men altså de velger ut Opera og sender oss feil, sånn at det ser gærent ut på Opera, ikke sant? Det er ikke bra. Det er ikke bra for en monopolist å gjøre det. Det er ikke bra. Men hvordan skal vi gjøre det da? Det er ikke bare å ringe Redmond liksom, og be dem fikse, vi vet jo det. Men da fant vi ut en måte å gjøre det på. Da brukte vi en av våre fremste skandinaviske kjempere, den Swedish chef from The Muppet Show. Ingers vi hun, det de hungene ser du. Jebers bjør hun, gjer styrken, bort. Ikke sant? Alle amerikanere kjenner den figuren der. Så det vi gjorde var å legge inn... Vi lagde en spesialversjon av Opera. Hvis du installerte den, kjørte den på din maskin, og du gikk til msn.com, så merket vi det, og så endret vi litt på teksten. Fordi du ser for eksempel... Dette er altså uendret, dette er sånn som siden ser ut. The top 10 biggest heartbreaks in sports history, for eksempel, står det der borte. Så når du kommer med den i den spesialversjonen,
Og det var bare på denne siden det skjedde. Men da hadde vi altså oversatt teksten til «Top 10 biggest heartbreaks in sports history». Så, ja, applaus, applaus. Og Microsoft tok fortsatt ikke telefonen, men masse aviser og steder skrev om dette da. Og mange lo, og jeg ler fortsatt av dette greiene her. Så det er bra, det er bra. Jeg tror de må ha det gøy underveis her, og det tror jeg jo liksom Unix-verdenen og internettverdenen skjønte veldig fort da, så det har vært det er mye morsommere den verden enn de alternativene. Det har vært mye aktivisme også. I Norge har vi kjørte en veldig tidlig aksjon mot Microsoft i 2001 for å si fra om at standardene de sa de støttet, det støttet de ikke, eller de brukte sine egne proprietære ting. Jeg vet ikke om det var noen av dere som var med på denne her. Vi delte ut flygeblader. Kanskje Knut, du var med, Knut? Du var med, så fint. Veldig bra. Vi skal se noen bilder. Kanskje vi kjenner igjen deg, Knut? Mulig hadde noen litt annerledes. Ja, skal vi se her. Er du her? Dette er altså gjengen som møttes nede i venstre hjørne. Ja, der er Knut. Der er Knut. Veldig bra, veldig bra. Det var jo, dette må jeg si var en sånn pioneraksjon. Dette er liksom 2001, ikke sant? Jeg måtte tilbake til lysbildesamlingen min, ja, for å finne dette her. Det var jo ikke sant, ikke digitale kameraer og greier. Men vi klarte å lage t-skjorter, og så den der, den, skal vi se, det flygebladet synes jeg sa viktige ting. Microsoft, stopp herverket på nettet. I kveld er Microsoft sponsor på et møte der norsk politisk elite deltar. Microsoft skal fortelle om neste generasjon internett og hvordan selskapet bruker åpne standarder for å lage nye tjenester. Sannheten er at Microsoft ikke følger åpne standarder, men motarbeider dem bevisst. Gang på gang lover selskapet å støtte åpne standarder, men like ofte viser det seg at brukeren i stedet låses til Microsofts lukkede løsninger. Ikke sant? Og dette var meningsfylt å si fra om, og mange ble med. Vi tror vi hadde 50 t-skjorter som vi gikk tom for. Og vi delte ut kanskje flere som kjenner igjen noen på disse bildene. Så vi står altså foran konserthuset. Så de som skal inn i salen, de må gjennom vår patrulje her. Og her ser du en som har fått et en byråkrat da, i et eller annet departement, tror jeg, som har fått et sånt flyveblad, og som leser det, faktisk. Her er det sikkert en politisk elite som... Så vi fikk sagt budskapet vårt på en ganske morsom og humoristisk og meningsfull måte. Det var i 2001, og så var det 2008. Litt det samme. Da skulle de kjøre ISO-standard på OXML-formatet. Og da stilte vi oss opp og lagde et demonstrasjonstog. Skal vi se. These pictures, Eddie. Det er du som har tatt disse bildene, vet du det? Det er du som har tatt dem. Jeg har lånt dem uten å spørre deg, men de er kjempefine. Du ser her, vi har fylt gata. Det er rett ved håndverkeren der. Hvor vi står og har appeller og roper slagord mot Microsoft. Nei til OXML. Withdraw OXML. For dette var jo et bevisst forsøk på Microsoft å bruke standardiseringsorganisasjonen ECMA til å presse gjennom sin egen proprietære løsning, som ingen andre da ville ha særlig mulighet til å støtte. Så det var gøy. Flere bilder. Steve Pepper var med. Fint bilde av Steve. Ja. Ja, ja. Her var vi. Her er min kjære kone, som sitter der nå. Yes. Som også har protestert. Dag Asa. Mange kjenner kanskje Dag. Dag og hans nyfødte datter. Det er lenge siden. Nei, ikke til høyre. Venn til høyre kjenner jeg ikke. Men til venstre, det er datter. Yes. Bra, ok. Og så er det kanskje noen som kjenner denne karen. Ikke sant? Dette er Jon Lekke Johansen, DVD-Jon. Og DVD-Jon ble jo
som 16-åring, kanskje 15-åring. Han var veldig ung. Han ble jo hentet på gutterommet og dratt inn av politiet, ikke sant? Økokrim tiltalte han for å ha stjålet innhold. Han hadde jo da publisert kode for å dekryptere DVD-filmer. Men det hadde vi også zonefrie DVD-spillere som gjorde. Men Økokrim kjørte i hvert fall rettsrunde mot han. Det er ganske altså, inngripende overfor en ung gutt å måtte stille i rettssystemet på den måten. Han fikk jo forsvarere og greier. Og det gikk jo bra i første rettsrunde. Han vant jo faktisk, han ble frikjent. Men Økokrim anka saken, og det ble en rettsrunde nummer to. Mange av oss reagerte på det her, så vi stilte opp i 1. mai-toget 2002, etter første rettsrunden. Det regnet fælt den dagen, men vi hadde fine slagord. Frikjenn DVD-Jon. Det er jo, altså et 1. mai-tog er jo masse rart, ikke sant? Fullstendig frihet for kvinner, ikke sant? Men her er trikset. Her er trikset er å finne en gruppe mennesker som ikke har noen sånn åpenbar politisk slagside. Så bare går du inn foran dem, sånn at det ser ut som det er mange som støtter ditt krav da. Vi var jo bare et par tre stykker her, og her går vi litt alene, som dere ser. Så treffer vi flere, og her treffer vi for eksempel Trond Øgrim, som noen sikkert også husker. Ja, det er mye, mye rart, altså. Ganske underholdende. Men så sa jeg, altså han ble da ikke, han ble frikjent, men Økokrim anket. Så da måtte vi gå i 1. mai-tog neste gang også. Økokrim, slutt å plage DVD-Jon, ikke sant? Skal vi se om vi finner noen bilder av Fina. Ja til fagstolthet. Her tror jeg vi har lært trikset. Her ser dere de som kommer etter her, har egentlig ikke noe med oss å gjøre. Men, vi hadde så fin, vi hadde til og med spikret et tastatur på, den er ganske fin da, er ikke det? Ikke sant? I 1. mai-toget. Ja, bra! Og han ble jo frikjent også da. Vi skal ikke si at det var vi som fiksa det, det var rettsindige dommere som gjorde det. Også et annet møte hvor DVD-Jon var med Cory Doctorow. Dette fikk også mange kjente fjes fram. Her ser vi jo Jon, ja, og så er det Espen Andersen, Thomas Gramstad, Newt, Håvard Nord, og jeg sitter der. Ja, mennesker som dere kanskje kjenner. Jeg må si, Jon har stått i dette her, altså. Han har virkelig, han klarte å stå imot presset, og har blitt et ordentlig menneske, selv med alt det som lå på ham. Et annet morsomt stunt var da vi bestilte 100 OLPC-maskiner. Det var jo også et sånt aktivistisk grep, det å utvikle en egen laptop for læremennesker i utviklingsverdenen, hvor da alle skulle få sin PC. Man kan sikkert diskutere om det prosjektet var vellykket eller ikke, men det åpnet i hvert fall øynene til at teknologi må ha en plass i skolen. Kanskje vi har fått for mye skjermer nå, kanskje vi må trekke litt tilbake. Men at hvert enkelt menneske da, har rett til å ha et digitalt verktøy, det tror jeg alle kan være enige om. Så vi bestilte 100 av disse og hadde et sånt fest, må vi nesten kunne kalle det, i Oslo, hvor vi deler ut disse maskinene og setter opp en sånn liten village network som maskinen da hadde programvare for. Ikke sant? Det er kanskje noen operamennesker som kjenner seg igjen her også. Bra. Alt kjører selvfølgelig Linux under den maskinen. Og så, hvis vi skal hoppe frem til 2024 da, ikke bare se på gamle bilder. Hvor står vi i dag? Vi har det egentlig ganske bra. Vi har en web som er basert på åpne standarder. Jeg har snakket om HTML, CSS, JavaScript. Jeg kunne nevnt bildeformat, SVG. Det er en hel familie av åpne standarder. Men poenget er at de er åpne. Du trenger ikke å gå og kjøpe dem et eller annet sted.
Så webben basert på åpne standarder. Det er bra. Vi har også operativsystem som funker. Stort sett det Unix-basert, eller Linux da, som brukes i våre dager. Så når du gjør et Google-søk, så det Linux som går under der. Det mye annet også. Men det meste av det vi har av telefoner, og mange av maskinene våre også da basert på Unix. Så der har vi også vært ganske flinke, synes jeg. En tredje ting som også en stor suksess, som ikke ofte nevnes, men det bør nevnes fordi Unicode har vært en sentral del av dette her. Det å sørge for at alle verdens språk kan kodes inn på data, det viktig. Vi husker hvordan vi slet med æ, ø, å. Ikke sant? Det vanskelig nok med tre bokstaver ekstra. Så hvis du da kommer fra et språk som har kanskje et helt annet skript eller veldig mange andre bokstaver, så skal du likevel kunne ta del i en digital verden. Og for å få til det, så var Unicode helt sentral. Så det også funket veldig bra. Så det kunne altså gått mye verre, tror jeg, hvis vi ikke hadde fått på plass disse standardene, eller hvis de hadde vært eid av noen selskap. Hvis for eksempel Telenor, da, televerket som jeg jobbet for, hvis de hadde tatt og grepet dette her veldig tidlig og fått et grep på det, så hadde vi kanskje fortsatt betalt tellerskritt. Husker du tellerskritt, ikke sant? Tre minutter. Du hadde betalt tellerskritt for å være på nettet. Eller hvis Microsoft, ikke sant, hadde klart å beholde den 90% monopol på en browser hvor de selv kontrollerte hvilken versjon av standarden, hvor de selv kunne egentlig gjøre som de ville. Det hadde vært en ganske fæl verden å leve i. Du måtte liksom bli med, du måtte signere masse dokumenter fra Microsoft for å få tilgang på informasjon, og en kunne se for seg ganske mye fælt der. Eller uten Unicode så hadde det vært ganske umulig å nå alle de menneskene der ute som vil ha tilgang til informasjonen. Så alt i alt vil jeg si, vi ganske heldige, vi som her. Nå fikk vi et perspektiv på Ukraina også i forrige. Så vi snakker jo egentlig om luksusproblemer kanskje, at du må signere dokumenter eller betale litt, men jeg synes likevel det viktig. Det er ikke liv og død for oss dette her, men det viktig for at vi skal kunne trives i en digital hverdag, så må vi ha de frihetene vi har, og det kunne altså fort oppstått at vi hadde endt opp i et mye verre sted. Men så det jo også noen bekymringer da. Det jo ikke alt som helt ideelt. Hvis vi snakker om operativsystem, som jo utgangspunktet for NUG, så har vi jo hatt noen utfordrere der. Vi har hatt Symbian, vi har hatt Windows Phone. Mange av disse har blitt borte underveis. Vi har nå Android, som basert på Linux, men som jo, det jo en egen variant, og den styres jo av andre kanskje enn altså det jo en Google-kontrollert verden, og iOS, en Apple-basert verden. Så det er jo store bedrifter som styrer mye av de operativsystemene vi bruker likevel, selv om vi vet det ligger, og det veldig deilig å vite at det ligger Linux i bunnen der, da. Men i realiteten har vi ikke så mye kontroll på det. Det ikke bare å sette seg ned og skrive en Linux-applikasjon og kjøre den på Android. Du må tilpasse deg de Android, både de bibliotekene som tilbys, og også de distribusjonskanalene som tilbys. Så vi har et problem med innholdssiloer, at for mye innhold og for mye makt sentreres på noen steder. At Facebook og Instagram har så mye av innholdet som vi bruker. Derfor synes jeg det litt herlig. Folk klager mye over at TikTok kinesisk og farlig og sånn. Men det bra at det finnes utfordrere, altså. Ikke sant? At ikke Facebook tar alt av det greiene der. Så har det også vært andre forsøk, altså, som Google Buzz. Det noen som husker Google Buzz? Eller Google Plus? MySpace, ikke sant? Noen kanskje. De har vært der, og de forsvinner. Og sånn så tror jeg jo også det vil komme andre ting. Det ikke sikkert Facebook eksisterer om 10 år. Jeg vet ikke. Jeg håper jo det kommer nye ting. Vi bør få litt mer distribuert innhold. Helst skulle vi jo egentlig hatt. Jeg har jo mitt eget nettsted, det har sikkert flere av dere også. Vi burde distribuere ting mer, sånn at ikke alt ligger et sted. Og det, ikke sant, hvis alt ligger på Facebook, har vi sikkerhetskopi av Facebook. Jeg ber om sikkerhetskopi av alt en gang i året cirka, og laster ned en sånn greie. Men sikkert en av de få som gjør det. Hvis Facebook blir borte, og Facebook kommer til å bli borte en dag, det bare spørsmål når, men da kommer det all de bildene og den teksten vi har lagt der. Jeg vet ikke.
Du tar den nå? Begynner jeg å gå? Nei, det går bra. Kan jeg fortsette? Kjøre på? Ja, ok. Ja. Så det er noen problemer. Kan myndighetene løse noen av dette greiene her? Myndighetene har noen roller. Jeg har tenkt en del på dette her. Fire ting synes jeg de skal konsentrere seg om. De skal beskytte konkurransen. Det er veldig viktig at Opera skal kunne gå til myndighetene og si Microsoft er monopolist, og de oppfører seg dårlig. Som monopolist kan du ikke gjøre hva du vil. Og det gjorde vi faktisk. Vi reiste ikke til Oslo, hvor da på en måte myndighetene våre sitter, men i praksis er det Brussel som kontrollerer dette. Og jeg er EU-motstander, jeg stemte nei, men likevel, EU klarte faktisk å få Microsoft med på en løsning som var mye bedre enn det den var. Og vi ser også at i USA nå, hvor myndighetene har nå vunnet en sak mot Google, hvor Google har brukt masse penger og bestukket, betalt mye i hvert fall, for å være standard søkemotor overalt. Sånn at myndighetene har en rolle, og de bruker den til dels riktig, synes jeg, for å beskytte konkurranse. Når det gjelder personvern, så har det har vært mye, skal vi kalle det støy om det i Europa. Vi vet alle hvordan vi får opp disse her meldingene hver dag, med disse her, ikke sant, småkakene, cookies. Do you accept, ikke sant? Det er jo det verste som finnes å måtte bruke tid på det greiene der. Og terms and conditions. Alle disse tingene som egentlig burde vært ganske enkelt, men som er kronglete å måtte forholde seg til. Du trenger ikke gå i detalj nå, men jeg tror det kunne vært løst på en mye bedre måte. Vi kunne fått mye mer effektivt personvern uten å måtte bli hindret hver dag av sånne irriterende meldinger som dukker opp. Så synes jeg myndighetene skal beskytte ytringsfriheten. Det synes jeg ikke alltid de er like flinke til. Jeg synes heller ofte de prøver å få sosiale medier til å være sensurorgan. Altså, strategien er ganske enkelt. Myndighetene kan ikke sensurere. De har ikke lov til ifølge grunnloven. Men de kan presse andre til å gjøre den sensuren for dem. Og det virker å være strategien nå. Kanskje ikke så mye i Norge, fordi vi har ikke disse store sosiale medier. Plattformene, men andre steder i verden tror jeg det er noe vi skal være oppmerksomme på. Det er denne EU Digital Services Act som er ganske skremmende sånn sett, som gir myndighetene ganske mye fullmakter til å presse sosiale medier til å være sensurorgan. Så synes jeg også at myndighetene bør publisere lovene. Og der skal vi tro at et lite land som Norge ville være helt forkant, og at lovene er fritt tilgjengelige for alle. Det er dessverre ikke tilfellet, og dette har jeg en del personlig erfaring med. Og da går vi tilbake og ser på stiftelsen Lovdata, som vi allerede begynte å utfordre i 1994. Dette er altså fra noe av det første jeg gjorde på CERN, det var å starte med CSS, og utvikle det, men også for å liksom vise hva webben kan gjøre. Skal vi legge noe? Vi må ha noe innhold å legge ut her. Og da var det noen av oss som begynte å se, lovene er jo der. De er digitalisert, og de er fritt tilgjengelige. Ifølge åndsverksloven så er lovene fritt, gjenbrukbare, og det er ikke opphavsrett på det. Så vi bestemte oss for å legge ut lovene. Nå hadde vi ikke tilgang til dem elektronisk. Man måtte da kjøpe en tjeneste fra Lovdata, betale 300 kroner måneden for å få tilgang. For en advokat er ikke det mye penger. Men for oss som bare ville lese lovene, så var det uoverstigelig. Så vi startet et prosjekt for å taste inn lovene. Og det var ganske fint, det var ganske aktivistisk det også. Og dette er altså artikkelen i Aftenposten som skrev om dette. Første gang ordet internett brukes i Aftenposten, 1994. Og jeg må lese dette, for jeg synes det er så vakkert. En anarkistisk inspirert gruppering på 20 frivillige fra hele Norge forsøker å gå den offentlige stiftelsen Lovdata i næringen. Grupperingen legger Norges lover inn på en database i Schweiz. Derfra er dataene gratis tilgjengelig via verdens største datanettverk, internett. Er det ikke fint? og dette var, synes jeg, meningsfylt, og er det fortsatt. Likevel
har det ikke blitt så veldig mye bedre. Vi har rett nok fått lesetilgang til lovene. Du kan gå på lovdata.no og lese lovene dagens versjon. Men hvis du har en leiekontrakt på en festekontrakt på hytta di fra 1963 for eksempel, så finner du ikke festeloven av anno 1963. Den er ikke tilgjengelig. Til det må du betale. Da må du kjøpe Lovdata Pro, som koster ca. 11 000 kroner i året. Og når vi ser på masse oppstartsbedrifter her nå, med KI og greier for å gi gratis advokatråd, det er mange, mange unge, smarte mennesker som ønsker å starte opp tjenester for å gi råd basert på lovene. Lovene er jo uhyre destillert informasjon som vi bør spre mest mulig. Likevel, det er ikke mulig. Fordi en norsk stiftelse, altså Lovdata, står i veien. Dette er en artikkel i Aftenposten tidligere i år. Så mange er klare over dette. Likevel virker det å være lite villighet til politikerne til å gjøre noe som ville være helt naturlig. Det er at Stortinget selv må publisere lovene. Ikke sant? De må legge det ut stortinget.no eller et eller annet sted. Og de skal være gjenbrukbare, sånn at vi skal kunne laste ned hele greia og kunne gjøre analyse og kunne starte virksomheter basert på det. Ok, er offentlige data offentlige? Det er det generelt viktige spørsmålet her. Og noen har jo vært flinke på det i Norge, da. Sånn som yr.no. Yr er jo vår nye statsreligion, ikke sant? Som vi går til. Og dataene der er jo basert på det offentlige, og Meteorologisk institutt har vært veldig flinke til å bruke dataene. Og de skriver jo om at dataene produsert hos oss er gratis. Det samme er bruken av nedlastingstjenestene våre, unntak fra gratisprinsippet. Så de har noen unntak hvis det er veldig mye og greier, men stort sett har de vært veldig bevisste på at de skal gjøre tjenesten fritt tilgjengelig, fordi de får bevilgninger. Det er offentlig institusjon som publiserer offentlige data, og da skal det gjøres fritt. Selv har jeg også engasjert meg mye i et prosjekt hvor Ibsens tekster skulle forskes på i Universitetet i Oslo, og de fikk, tror jeg, 50 millioner, eller kanskje det var 100 millioner kroner, for å digitalisere Ibsens tekster, altså taste inn Ibsen på nytt, og de skulle forske sånn at de var helt sikre på om det var en komma eller punktum i originalutgaven. 60 millioner fikk de, står det her. Og det var flinke folk, de gjorde mye godt arbeid, men de ville ikke slippe dataene ut igjen. De ville ikke legge dette ut på nett, de ville trykke papirutgaver som skulle selges som bøker. Og det er kanskje stas for forskere å få store, tunge bøker på hylla, men for oss andre, vi ønsker det helst på nettet. Så det jeg gjorde da, for å være litt uskikkelig, det var å ta disse tekstene. Jeg fikk tilgang på et vis, og har altså publisert en piratversjon av Ibsens tekster, og lagt den fritt ut på nettet. Og jeg lagde også en papirversjon av den, for å vise litt at CSS og HTML kan brukes også til å trykke bøker. Men dette er altså noe jeg mener, Ibsens tekster, mener jeg Norge har alt å tjene på å spre mest mulig til flest mulig mennesker. Dette er norsk kulturvare. Dette bør vi ikke holde noen begrensninger på. Så her er altså en piratversjon av Ibsen, som jeg setter igjen her, som noen kanskje kan ha glede av. Dette var, den er en kopi av den replika av originalutgaven som kom i 1872, publisert i København i 1872. Jeg måtte slite litt for å finne disse fontene som ble brukt da, i 1872. Ser dere, dette er et av diktene da, Kong Håkons Gildehall heter det. Altså, Terje Vigen er jo Ibsens store diktverk. Den er også her, men det er også mange andre dikt. Ikke alle er like kjente. For eksempel dette, Kong Håkons Gildehall. Og så ser dere her, dette er litt interessant fra et sånn typografisk perspektiv, fonter og greier. Se på den åen der, ikke sant? Det er ikke helt riktig den ringen over. Det viser seg da, i København i 1872, der hvor boka ble trykt, så hadde de ikke å i typekassa. Å er en svensk oppfinnelse. Men de lagde da en å ved å ta en bitteliten o og legge øverst, ikke sant? Så de fiksa en å. Så da måtte jeg inn i fontfila for å gjenskape den da, detaljen. Yes, så det var gøy. Ok, en annen ting jeg bekymrer meg over. Vil nettet krasje? Det er en reell mulighet nå. Vi så det bare i Frankrike nå, i forbindelse med Olympiaden, hvor de hadde et sånt målrettet angrep på kabler,
De klarte ikke å stanse det, men kanskje det ikke var så langt unna. Hvor mange mennesker, dedikerte mennesker trenger du for å stanse internett inn og ut av Norge? Jeg tror ikke tallet er så veldig høyt, dessverre. 14? Ja. Jeg ble fortalt en gang at det er mulig å ta ned internett i Norge med en enbinders. Ikke nå lenger. Men det var tilgang en gang på Økern et sted, var det det? Hvor mange binderser trenger du nå da? Det er forskjellige plasser, men du kan telle de plassene på to hender eller tre hender. Ja, ikke sant? Ikke sant? Ja. Og så vet vi at kablene går langs jernbanelinjene, ikke sant? Så et målrettet angrep mot utenlandskablene vil, tror jeg, kunne krasje nett i Norge. Eller kanskje stolstormer, som vi vet, disse Carrington events, er det det heter? 1850-tallet, hvor liksom stolstormene fikk telegrafkablene til å brenne bortover. Det kan skje at vi får elektromagnetisk stråling som gjør at for eksempel alle kretskort ryker. Hvis alle kretskort på den vestlige halvkule blåses i filler, hva skjer det med nettet vårt? Alle betalingsterminalene på Rimi, hvis de stopper å virke, hva gjør det? Da tror jeg vi stopper opp ganske fort. Altså, vi er veldig avhengig av dette nettet nå, ikke sant? Bare for å kjøpe melk og brød, så må du ha kort, og du må ha en betalingsterminal. Jeg har da gått litt sånn... Jeg vet ikke... Det er ikke noen enkel løsning på det der, men jeg har kontanter i lomma, altså. Og jeg ikke bare har det i lomma, jeg bruker det også til å betale med. Jeg bruker, så fremt det ikke er tvingende nødvendig, så betaler jeg cash. Og det er litt for å sikre at cash forblir et system vi kan betale med. At vi ikke mister den muligheten, for jeg tror vi trenger et analog backup av det greiene her, altså. Hvis nettet går ned, så kommer mye til å gå galt. Men hvis vi har et betalingssystem, så kan i hvert fall noe fortsette å fungere, tror jeg. Så det er liksom... En annen ting er jo at kontanter har innebygd personvern. Ikke sant? Banken får ikke vite at du har kjøpt helmelk, ikke lettmelk i stedet. Så det synes jeg gir mening for meg. Jeg vet ikke, skal jeg stoppe her? Skal vi snakke litt grann mer? Kan jeg vise flere bilder? Fordi, altså, penger er jo papir, ikke sant? Papir er jo noe jeg er veldig glad i, egentlig. Og denne boka her, deilig å ta på, fint papir. Vi publiserer ikke så mye på papir lenger, og det er kanskje greit nok, men noe bør på papir. For eksempel bør barnebøker på papir. Barn bør lære å lese på papir, ikke på skjerm. Og de bør få den opplevelsen det er å åpne en bok og bla i en fysisk bok. Og derfor det å kunne lage vakre papirbøker basert på den teknologien vi har og de datakildene vi har, det tror jeg er viktig. Jeg tror det er viktig at norske lover publiseres som en rød bok fortsatt. Den er et symbol, og noen ganger er den veldig hendig å ha for å sette merker og sånne ting i. Jeg er fascinert av bøkene til en som heter Edward Tufte. Han skriver om hvordan presentere informasjon. Han i bøkene sine så presenterer han gir veldig gode eksempler. Han bruker også veldig mye fin typografi, dette med å ha interessante figurer. Og du har også disse notatene i margen som forteller mer om det. Og det er en opplevelse. Unnskyld. Det er en opplevelse å åpne bøkene hans. Og se, du tenker, hva kommer på neste side her? Hva slags interessante bilder får vi der? Så for meg har det blitt en nesten besettelse å se om vi klarer å lage sånne bøker med CSS. Jeg begynte litt på det i Ibsen-boka, men dikt er ganske enkel å typesette. Det å lage denne siden her, det er langt mer komplisert. For her er det altså én figur, som er vist på to sider i boka. Den er delt i to. Er dette mulig å få til i HTML og CSS? Det jobber jeg med nå. Vi har kommet ganske langt på vei. Dette er et eksempel på en side som da er generert med et verktøy som jeg er med på å utvikle. Det heter Prince,
som tar HTML og CSS, og så lager den PDF-fil. Og denne her viser, bruker da mye av de samme teknikkene som Edward Tufte bruker. Jeg har ikke gjenbrukt bildene hans av opphavsrettshensyn, men dere ser at det er de samme type notater på sidene. Og samme figurene som da strekker seg over. Til og med klart dette med å få bildene til å gå over flere sider. Jeg må innrømme, det er et lite hack der da. Jeg må faktisk ha to image-elementer. Så må jeg vise den ene delen på den ene siden og den andre på den andre. Så det krever litt manuelt arbeid. Det samme med overskriften der, ser dere. Det er egentlig to H1-elementer da, som begge flytes til toppen, og så strekker jeg dem ut i henholdsvis høyre og venstre side, sånn at de får det til å se ut som dette er et element. Så det er noen hack underveis, men stort sett så klarer vi dette her. Og jeg håper vi kommer til den dagen hvor vi kan produsere vakre bøker ut fra de elektroniske kildene vi bruker. Du skal slippe å ha en kar som sitter med Adobe InDesign borte i hjørnet for å lage vakre bøker. Du skal kunne trykke på knappen og få skrevet den ut. Du skal få den i den fontstørrelsen du selv vil, som du selv trenger for å kunne lese. Og du skal kunne komme ut fra din egen printer. Så hvis dere er mer interessert i sånne ting, så er det mer om dette på css4.pub, nettstedet. Så jeg har også lyst til å si litt om ikke-data-ting, for det er jo også ganske viktig faktisk i livene våre. Nå er det sånn at dette dataselskapet, hvor jeg begynte fortellingen, Apple 2, ikke sant? De stjal jo Apple-symbolet, ikke sant? Dere ser det nå. Nå har jeg stjålet det tilbake. Og jeg satt det på de eplemostflaskene som jeg produserer sammen med familien. Vi har kjøpt et lite småbruk i Østfold. Og de gjessene dere så på bildet tidligere, det er disse karra her. Jeg ansatte dem egentlig for å klippe gresset. De var ikke særlig effektive i det. De ville bare spise løvetann, bare spise dessert. Men de var veldig hyggelige å ha med, og jeg synes det er gøy å gjøre noe. Og det er veldig vakkert å gå i en eplehage når en eplehage blomstrer. Det er liksom en sånn oversanselig opplevelse som ikke datamaskinen klarer å gi meg. Altså, datamaskiner er fantastiske, interessante, alt det der. Men å gå gjennom en eplehage i blomst, det klarer han ikke ennå. Så dette er fint, og det tror jeg vi må prøve å huske på. Og gjøre andre ting i livet også. Her har vi mine epleplukkere som vi produserer dette sammen med. Det er ganske hyggelig å gjøre som en sånn aktivitet. Da er det jo litt maskiner involvert her også da. Jeg synes jo dette er ganske fantastisk å se hvordan man lager en mekanisk maskin som klarer å tappe og sette på korker og sette på klistremerke. Og dette gjøres lokalt altså, det er på en nabogård i Østfold. Da er det et menneske da som legger flasken i kassa. Men det er fascinerende mye mekaniske maskiner også, som jeg også la meg glede av. En barnebok jeg hadde som liten var denne Serafin og hans makeløse mesterverk. Jeg vet ikke om noen har lest den. Ja. Hvor de lagde sånne musikkspillemaskiner som hadde masse instrumenter bygd inn igjen. Blant annet orgelpipene øverst til høyre der. NRK, da de viste denne Det var en gang et menneske, denne franske tegnefilmserien, da spilte de også Bach i starten og slutten av episodene, og det brant seg også inn hos meg, sånn at pipeorgel har jeg alltid vært interessert i. Og forleden så kom det et orgelbyggeri som trengte en ny eier, Ryde og Berg. Så jeg overtok dette orgelbyggeriet, og vi har fortsatt byggingen av orgel. Til nå har vi bygd ca. 120 orgel rundt om i Norge. For eksempel Domkirken i Oslo, bare noen kvartaler unna herfra, har da orgel fra Ryde og Berg. Og andre steder i landet. Til venstre her er vi... Dette er Lyngen kirke i Nord-Troms, hvor jeg og Karen reiste opp i desember, mørketida og greier,
for å liksom se på kirken og se er det mulig å bygge et orgel her. Og Lyngen er jo fantastisk sted. Det er jo kompleks, det er læstadianere, det er kvener, samer, statskirke. Det er mange grupper mennesker som skal samles her. Begravelser, ekteskap, barnedåp og så videre. Orgelet er en viktig del av det der. Det er en del av viktige store høytider i livet. Og så er det en kompleks mekanisk maskin som skal stå langt mot nord, langs kysten. Store endringer i fuktighet, temperatur. Dette instrumentet bygges uten datamaskiner. Det bygges av metall, lær og tre. Det er de tre ingrediensene. Ja, det er en elektrisk vifte også. Men hoveddelene metall, lær og tre. Og det skal se vakkert ut, og det skal fungere i 100 år uten vedlikehold. Det er en utfordring. Og det er en veldig annerledes utfordring enn det å bygge en datamaskin. Som kanskje, hvor lenge varer en datamaskin? Datamaskinen varer litt lenger nå enn de gjorde før. Det tror jeg. Du trenger ikke å bytte antall da, liksom. Har den kanskje 5 år? Jeg vet ikke. Hvor lenge har vi en laptop? 7-8? Ja. Så det er bedre enn det var. Men det er likevel, vi er ikke på to siffre enda. Og her skal vi ha, dette skal stå i 100 år, altså. Er det åpen standard? Ja, på en måte er det jo det. Altså, du kan si for eksempel den standarden hertz, hvordan skal du stemme et instrument? 440 hertz skal det stemmes på. Da skal A-en gå i 440 hertz. Det ble man enige om på 30-tallet i Europa, og sånn har det vært siden. Men så er det også sånn da, at når temperaturen endrer seg, så endrer lengden av orgelpipene seg, sånn at den stemmingen, den er ikke alltid 440 likevel. Den kan være høyere om sommeren og lavere om vinteren, for eksempel. Så det er mange naturlige variasjoner her. Vi stemmer derfor alltid da instrumentet i en oppvarmet kirke, det skal sies. Og så er det også dette med fuktighet, at vi sier veldig klart fra at fuktigheten må aldri under 20%. For da begynner treverket å tørke ut og sprekke. Og sprekker i treverket er noe av det verste, for disse kanalene som lufta går gjennom, den er laget av tre, og hvis det sprekker, så får du lekkasjer. Da får du sånne vislelyder, og da får ikke orgelet den luften det trenger. Da. Så jeg tenkte å vise dere bare litt noen bilder fra orgelbyggeriet. Det er en fascinerende verden. Her nede til høyre, dette er det vakreste instrumentet i verden, Oslo Domkirke. Dere bør gå inn og se på det. Det er konserter hver lørdag, stort sett hver lørdag, klokka 13. Det brukes også i høymessen søndag klokka 11, og da er det Oslo Domkor også som er med. Fantastisk musikk. Du får en vegg av lyd mot deg, og du får også domkoret som er helt usedvanlig flinke til å synge. Og så er det alltid kunstneriske ved det også, som jeg synes er flott. Jeg har en spesialitet da. Jeg må være litt forsiktig med å si hva jeg sier her nå, men jeg flyr altså droner inni disse kirkene når vi får tilgang. Jeg vet ikke om det er helt lov eller ikke, men jeg har ikke spurt, men jeg flyr droner. Og da ser du dette fantastiske taket. Hæ? Dette er helt nydelig. Dette er en kirke fra 1700-tallet, tror jeg. Hvor vi har satt inn et orgel som er satt inn for 30 år siden, men som ser ut som det kunne vært stått der siden kirken var ny på 1700-tallet. Synes jeg da. Så jeg synes dette er flott. Og det er som sagt et komplekst mekanisk instrument bak her. Fasaden er en ting, men det som ligger bak er kanskje enda mer imponerende. Dette er altså spillebordet, tangentene. Dere vet alle hvordan det fungerer, man trykker det ned. I motsetning til et elektronisk instrument, da, hvor du har sånne lesere, så prøver du her å flytte da energien fra spillepulten og bakover til ventilene. Og dette er mekanikken for å gjøre det. Her ser vi... Det er litt vanskelig å forklare, og jeg er jo ikke heller fagmann på dette, men her ser du disse vertikale metallspilene, som da flyttes når man spiller på spillebordet, så vil disse gå opp og ned. Og så horisontalt har du sånne trelister, som kalles abstrakter, som gjør at... Ja, her er orgel under bygging, så her skal spillepulten altså skal inn her. Du ser noen av fotpedalene der allerede. Dette er volymkontrollen på et mekanisk orgel. Det er ikke noe volymkontroll egentlig, men vi har sånne jalousidører som åpnes og lukker, da, som du ser oppe i midten der. De går frem og tilbake for å åpne opp for lyden. Og så ser du disse vellene. Disse skal også flytte seg. Så når du spiller med lillefingeren på... Du har bare litt
kraft, ikke sant? Men da skal du flytte metallstrenger og treabstrakter og veller skal vippe, og så skal du opp og åpne en ventil som kanskje ligger 10 meter unna deg. Så dette er kunstverk. Det er ikke mange som kan håndtere det. Jeg er litt engstelig nå for at alle unge mennesker bare vil drive data og KI og apper og greier. Det er veldig få som ønsker å utdanne seg til orgelbyggere. Så dersom dere kjenner noen, unge som trenger et yrke som krever veldig mye. Du må kunne metallurgi, du må kunne sløyd, du må kunne historie, liturgi, akustikk. Masse, og så må du også ha det i hendene for å gjøre alt dette her, da. Så hva? Kort spørsmål. Ja. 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 Ja, der altså du sender signal til en ventil. Men om det kommer til en pipe eller ikke, det er ikke gitt utgangspunkt. Det kommer an på hvor mange av de trekkene som er åpnet. Du har disse tangentene foran deg, ikke sant? Men så har du på siden har du disse trekkene, så du har det på uttrykket på engelsk pull all the stops. Altså du kan trekke ut en trompetstemme eller en fløytestemme. Så når du hvis de er trukket både trompet og fløyte da, og du trykker på en tangent, så vil du åpne en ventil og da vil det gå luft i to piper. Og hvordan de står i forhold til hverandre kan innvirke lyden. Så de er veldig bevisste på dette. For eksempel hvis du går der i domkirken her i Oslo og spiller de dypeste tonene, da begynner du på en dyp C, store C, C og cis. Da vil du høre at de kommer fra forskjellige steder i rommet, fordi C-en står på den siden, og så har du cis-stemmen der borte. Så går de annenhver bortover. Så orgelbyggere er veldig bevisste på det. Om det har noe å gjøre, om du får... Jeg vet ikke. Det er mye voodoo i bransjen, altså. Veldig mye voodoo i bransjen. De sier for eksempel at dette treverket, ikke sant? Du må være sikre at det er felt på nymånene. Ikke sant? Månefasene avgjør om treet kan brukes eller ikke, sier de da. Jeg vet ikke. Samtidig så vet vi jo at månen styrer tidevannet. Fuktigheten i treet kan ha noe å gjøre med om det er nymåne eller ikke. Så kanskje det er noe i det. Jeg er fortsatt bare læregutt i dette faget her, men jeg synes det er en fascinerende verden. Litt sånn som internett, selv om det er veldig annerledes. Så hey, you know. Hør et orgel. Det er min anbefaling. Jeg tror jeg stopper der, ja. Herregud, tusen takk. Dere har vært et veldig godt publikum. Det har vært mye latter på de riktige stedene. Bare så ikke glemmer det først. En isbjørn som takk fra oss. Det er jo i logoen vår en isbjørn fra Hadeland Glassverk. Veldig bra. Takk for det. Da kan jeg kanskje kvittere med å gi deg den boka der. Jo, ja. Piratkopien. Tusen takk. Jeg har veldig, veldig respekt for den holdningen du har med å være litt anarkistisk. Ikke sant? Det setter jeg veldig pris på. Ja. Du nevnte så vidt at du var på en flåte i Stillehavet. Ja. Det synes jeg du glotta veldig over. Det ja. Fortjener et par ord, gjør det ikke det? Det kan jeg snakke litt om. Det var veldig gøy. Vi var altså... På 100-årsdagen til Thor Heyerdahl, da skrev Torgeir Higraff en artikkel i Dagbladet. Jeg sjekker jo liksom nettavisene på morgenen, ikke sant? Og så ser jeg denne artiklen av Torgeir Higraff, hvor han sier at Thor Heyerdahl bygde bare én balsaflåte. Vi burde fortsette der han slapp. Vi burde bygge flere balsaflåter, og vi burde seile dem til steder han ikke nådde til. Kon-Tiki... I 1947 seilte jo fra Peru, gikk ut i havet, og så fulgte ekvator bortover. De seilte egentlig ikke så mye heller, det var mest driving, fordi seilet var dårlig, og roret fungerte ikke, det var for stort og tungt ror. Det de egentlig fant ut der, det var ikke sånn indianerne tidlig klarte å navigere flåtene sine. For vi vet de hadde flåter, vi har tegninger av det. Det vi prøvde på da i 2015 var å bygge flåter og navigere dem sånn at vi faktisk klarte å styre dem i riktig retning. Så målet vårt var å da seile fra samme sted i Peru, det vil si havnebyen Callao, til Påskeøya.
Og Påskeøya var, ligger på 27 grader sør, så det er ganske mye lenger sør enn ekvator. Og for å seile dit, så må du seile på tverrvind. Du kan ikke bare drive med. Så vi satte på en rigg fra et vikingskip, egentlig, på en balsaflåte. Og så satte vi kursen. Vi juksa jo litt, da. Vi visste jo at Påskeøya ligger der. Det visste ikke de første som kom dit. Og vi hadde GPS. Så vi kunne sette kurs. Jeg var sjef for det elektroniske der, og brukte mye tid på å sikre at vi hadde strøm. Ikke sant? Strøm og saltvann, vanskelige greier. Og du tar med datamaskin, selvfølgelig, og du tar med harddisk for å kjøre backup, og så har du en USB-kabel, og så fungerer den en uke, og så slutter den å fungere. Ikke sant? For det er så mye salt. Det er ikke det at du får salt på selve kabelen, men det er bare i atmosfæren. Og så tar du ut den reservekabelen du har i plastposen, ikke sant? Og så setter du den, og så fungerer den en uke, den også. Så det var mye slit altså, for å holde ting i gang. Vi var 42 døgn på havet. Men veldig gøy det også. Også veldig en sånn orgelopplevelse på en måte at du bruker, altså du bygger noe som mennesker har bygd i hundrevis av år, men som da er en veldig ikke-digital ting. Men det er mulig å ta seg dit. Og du skal ikke se helt bort fra at dersom, la oss si GPS-satellittene som vi er så avhengig av, da, hvis de går bort i en sånn solstorm som vi snakker om, så må vi lære oss å ferdes uten GPS og med skip som kanskje ikke motoren starter. Kanskje det er et kretskort i poengsmotoren din, sånn at ikke den starter heller. Liksom. Så seil, det å kunne seile flåter, det synes jeg nordmenn skal fortsette å gjøre mest. Det var veldig gøy å være med på den turen. Ja, ja, ja. Kommentarer eller spørsmål fra salen? Yes. Ja, jeg vil gjerne mikrofonen. Jeg vil takke deg for det du sa om lovgivning, og at man ikke måtte betale 500 kroner for å lese hva som sto i norske lover på nettet. Ikke sant? Så jeg bare refererer et case som kan være nyttig for alle her. Og jeg gjør det fordi at jeg har mistet mitt eget liv. Da. Jeg er nå blitt faren til Knut. Og jeg har jobbet 42 år i et departement og jobbet med forbrukerspørsmål, og jeg er litt opptatt av, mer enn vanlig opptatt av rettssosiologi, som lover virker for folk flest. Ja. Så plutselig så sitter Knut en søndagsmiddag og klager på at Shabana Rehman, som var en annen artist kollega, var plaget av myndighetene. Ok. Jeg sier, hvordan er det mulig å plage henne da? Hun løfter jo bare, driver jo bare med mullaløft. Hvordan i verden blir hun plaget av myndighetene? Altså, kom det litt historie fra Knut da, så sier jeg det neste her, snakker dama sant? Ja. For hvis hun snakker tull, så er det ikke noe vits å legge mer arbeid i det. Det får hun ordne med selv. Nei, hun snakker sant, sånn. Ja, sånn, hvilken veiledning har hun fått av Kunnskapsdepartementet og innvandringsmyndighetene? Hun har ikke fått noe veiledning, sier han. Og her kom poenget mitt da. Paragraf 10 i forvaltningsloven, første setning, står at staten har veiledningsplikt ut fra dine interesser. Mm. Ikke ut fra sine interesser som staten eller hvem det er, men ut fra sine interesser. Paragraf 10 i forvaltningsloven. Mm. Og ikke nok med det. Myndighetene skal gjøre skikkelig arbeid. Mm. Ordentlig arbeid. Og det står det skal ikke tulle til. Det står i paragraf 17. Har vi myndigheter fått det over huet vårt, at vi må gjøre ordentlig arbeid, ikke tulle til, og vi må drive med skikkelig veiledningsplikt, og særlig hvis folk kommer opp i trøbbel, så er jo da de trenger veiledning ut fra sine interesser. Shabana Rehman vant jo fram med det, og fikk statsbegravelse og greier. Men for dere her, så er det nyttigste er å gå inn på Wikipedia og søke på forvaltningslovens paragraf 10 og forvaltningslovens paragraf 17. Mm. Og da får de tilgang på de rettighetene dere hadde jobbet med og fikk lagt ut offentlig her for noen år siden. Mm. Ja, men det er en veldig nyttig påminnelse. Og det å vite om disse paragrafene, det tror jeg også gjøres bedre dersom vi har fri tilgang til lovene. En ting er at vi kan jo gå på lovdata og lese den nå, men vi må også kunne bygge verktøy som bruker disse lovene automatisk til å lage bedre tjenester til oss. Jeg tror jo vi kan gjøre, vi snakker mye om digitalisering, kanskje det er for mye digitalisering av skolen og greier. Det kan stemme, men vi trenger fortsatt mer digitalisering av departementer og så videre, og lovene. Vi kan for eksempel, tror jeg, legge inn hele lovverket på Git, altså. Vi kan kjøre versjonskontroll, sånn at vi ser hvordan endringer gjøres og greier.
Ikke sant? Det er ikke noen grunn til at dette bare skal skjules, at det skal være en eller annen sånn behandling bak scenen, og så kommer det ut noe. Vi skal se hvem som gjør endringer, og når det skjer, og hvordan det så ut før. Et kort spørsmål som du indirekte berørte. Så vidt jeg husker, så når du viste frem den der feilen hvor Microsoft bare rotet til teksten og operabrøsene kom inn, var det ikke slik at dere også testet med å annonsere at brøsene ikke var opera, men... Jo, helt riktig. Ja. Vi endret da user agent-feltet i HTTP-protokollen. Det er ganske enkelt å gjøre den endringen. Så hvis vi hevdet å være Internet Explorer, så fikk vi riktig side. Så det var helt klart bevisst fra Microsofts side. Nå vil de da si at... For jeg snakker med intelligente mennesker på innsiden og sier, Håkon, ja, beklager det der, men det var ikke, liksom, det var ikke så bevisst som det ser ut som, da, for det var bare en eller annen tullete, ikke sant, junior medarbeider som la inn dette på et eller annet punkt, og så ble det bare liggende, liksom. Det kan være det også, men vi må være våkne, altså. Det viser at vi må følge med som forbrukere, ikke sant? Det er et forbrukerperspektiv her også. Det som er litt spesielt med internett er jo da at vi er ikke bare forbrukere heller, vi kan også lage noe, vi kan delta i open source-prosjekter, vi kan bidra selv. Så verden er litt snudd, og jeg synes jo alt i alt, og kanskje dette er et godt sted å starte, alt i alt vil jeg jo si at internett har gjort at verden er bedre. Det er plusser og minuser, vi vet det, vi er for avhengige av skjermene, for avhengige av mobiltelefonene, det er mye rart av innholdet der. Men alt i alt det at vi har tilgang til Wikipedia og alt de andre morsomme tingene vi gjør, det gjør at vi har det bedre nå altså, enn da vi startet. Så tusen takk til NUG for arbeidet NUG har gjort. Gratulerer til dere. Det er kjempefint. Ja. Ta et par spørsmål fra IFC, hvis du har hørt. Ja. Salve, som har et spørsmål, jeg er usikker på om jeg skjønner det, men når du kontrasterer Prins og Adobe InDesign, ser du for deg at arbeidet bak Prince blir grunnlag for nye åpne standarder, eller eventuelt åpnes på et annet vis? Nei, altså Prince bruker jo standarder, bruker jo CSS-standarden i dag. Der HTML og CSS som beskrevet i standarder, så er det også sånn at vi legger til noen ting da. Og det er kanskje det han sikter på, for vi må for eksempel få til det der med at bildene strekker seg over flere sider. Der må vi gjøre noen hack som vi kanskje bør standardisere etter hvert. Så det kan være at vi kommer med forslag til utvidelser. Vi er ikke helt klare. Det er fortsatt på eksperimentstadiet dette her. Men prinsippet må jo være at alle slike, alt som krysser linja, skal i prinsippet være beskrevet i en åpen standard. Det prinsippet må vi holde på. Og så er det et spørsmål fra Bittin om hva du synes om at Kina kjøpte opera og at Vivaldi grunnlegges i stedet. Ja, ikke sant? Jeg var jo da ute på denne flåteferden. Jeg seilte på Stillehavet da kineserne kjøpte opera, så jeg var ikke del i den prosessen. Men jeg må jo si at de har vært veldig gode eiere. Opera er fortsatt hovedkvarter i Oslo. Det ble tatt av Oslo Børs rett nok og lagt inn på Nasdaq-børsen i stedet. Men jeg kan ikke se at kineserne har vært noe dårligere eiere enn det de tildels norske eierne var før den tid, da. Så jeg skal ikke si noe stygt om det. Det at Jon starter Vivaldi i etterkant, må jeg bare si også er fint. Vi trenger flere nettlesere, ikke færre. Nå har han også valgt å bruke Chromium-koden som basis. Nå bruker jo både Opera, Vivaldi, Microsoft har begynt å bruke Chromium, og Google og Brendan Eichs nettleser. Brave bruker også det da. Mozilla kjører jo sin egen rendering engine fortsatt. Og Prince kjører også sin egen rendering engine. Skrevet et programmeringsspråk som heter Mercury. Veldig spesielle greier. Men jeg synes det skal være flere rendering engines. Samtidig det er noen fordeler at nettleserne har den samme. Da blir det litt lettere å debugge sidene våre, tror jeg. Et siste spørsmål. Har dere installert orgel i private hjem noen gang, og hvor er det mest spesielle stedet dere har installert et stort orgel? Ja, godt spørsmål. Veldig bra. Jo, vi installerer orgel i private hjem. Det finnes noen organister som vil ha et ordentlig orgel hjemme hos seg. Altså når de øver, da. De kan jo ha sånne elektroniske instrumenter, og de er jo gode, men du får ikke helt den samme fingerspitzgefühlen.
Du kjenner ikke at ventilen åpner seg, noe du gjør i et mekanisk orgel. Hvis du det er ikke borutslag det, eller? Ikke sant? Du må ha ganske høy takhøyde for å komme inn. Nei, det er nok... Det er et hus på Røa, hvor det er en veldig flink organist. Jeg skal ikke oppgi adressen hans, der får han vel renn på døra. Men han har det i stua, og det tar store deler av stua. Altså. Det gjør det, så du må ha en fin familie med deg på det prosjektet der. Det mest spesielle prosjektet var kanskje Oslo Rådhus. Det er jo sånn at orgel brukes mye i kirker, men så er det også andre steder. Rådhusene i England og Australia og engelskspråklige land har ofte orgel. Brukes i seremonier hvis du skal ha sivilt bryllup eller sånn. Og kanskje de hadde tenkt det i Oslo også, i den store hallen der, hvor det er Munch-malerier og greier. Så er det noen orgelpiper helt øverst i hjørnet som bare ble satt inn. Det var nok starten på noe, men de ble aldri fullført. Det har aldri vært lyd i de før vi satte lyd i de i forbindelse med et kunstprosjekt for noen år siden. Da var det en kunstner som kom inn og sa «Her er det piper som kan gi lyd». Og så hadde han et prosjekt da. Og dere er tekniske, dere skjønner hva dette går ut på. Ok, vi vet hertsen, frekvensen på strømnett i Norge er 50, ikke sant? Men det varierer litt grann, basert på forbruk. Hvis det brukes mye, så går hertsen ned. 49,99 eller sånn. Og hvis det brukes lite, så går den opp. Akkurat hvordan det skjer vet jeg ikke, men det er noen som sitter oppe på et kontrollrom et eller annet sted for å balansere dette her. Du kan måle det med en sånn enkel frekvensmåler. Så han koblet en sånn frekvensmåler til orgelpipene, slik at man kunne høre, og omgjorde det til lydbølger, da, slik at du kunne høre strømforbruket i orgelpipene. Det var ganske spesa greier, altså. Men veldig hyggelig og interessant spørsmål. Ja, ja, ja. Igjen, tusen takk for at du bærer oss med ditt åsyn. Du er en legende. Igjen takk til... Ja. Det er hyggelig. Fine greier. Ja.